så vi lyser på botten, som synes at programlederen veldig kjekk. Takk for det, Elise. Liten request her, kommer inn fra Master Diver 96. Han har lyst til å se ny musikkvideoen til Cezinando. Det kan vi absolutt ordne. Kos dere med Cezinando. Video, video. Radio, radio, drogofode. Video, video. Ut av din radio, radio. Hun er på video, chatter nettig som en shakeable, ok. Det er stille i vården, hun triller ut av sin sminkepool, ok. Hun vet det selv, og der er hun dumt som om minkeskog. Så jeg lukker merken og laser opp i noen blinkesko med noen minkeblå, ok. Jeg har evig tid, for jeg er tidlig ut, du forsvinker nå, ok. Jeg har evig ren av parfymer på, men det stinker nå, ok. Jeg er ikke inne i det rommet her, jeg er så distansiert. Jeg kan ikke selv presentere meg, jeg er ikke noen konfrasier. Køtter en inner, sving ut og sving, det kan vi godta. Du ser, prøvde bare rydde, men rota til mer. Så jeg bakker ut alt, mens jeg mot også fler. Offre bekymringen, tank, og det stikker i magen, så sepper du. Svaler stupret inn i minibarn. Hotellet blir stille når jeg sjekker ut. Kom for billetter, vi viser bak film til vi trekker ut ledningen. Spurt opp på blodrøde løpere, og det er ikke kun for anledningen. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter. Ut av din radio, radio. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter. Ut av din radio, radio. 1080 megapixel, superklart er min video. Du kan være Julie, jeg i mørket. Jeg kan være Romeo i noen blinksko. Sånn rett utenfor innsiden. Nei, finn stilen i multibæsjon på blindsiden. Sånn, tråkker på hånd for bevis. Vi kan ikke gi eller si de noe. Spinner og spinner i discolus. De har det på video, video. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter. Ut av din radio, radio. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter. Ut av din radio, radio. 1080 megapixel, superklart er min video. Du kan være Julie i mørket, jeg kan være Romeo i noen blinksko. Superklart er min video. Du kan være Julie i mørket. Jeg kan være Romeo i noen blinksko.